natten den 21. juli 1876 sto tre menn i skaret under Store Skagasølstind, 150 meter fra toppen. De tre var engelskmannen William Cecil Slingsby, hans venn Emanuel Moen fra Bergen og Knut Lykken fra Valdres. Og da de sto i skaret og ventet seg mot tinden, så vek de alle tre tilbake. For det var et så imponerende og samtidig fryktinngytende syn de hadde for seg. Kjempen i horisonten. Vi har alle kjent dragningen, ærefrykten. Men noen nøyde seg ikke med det. De måtte fram til foten, opp veggen mot toppen. Få har de vært, for som fjellklatreren og filosofen Peter Wessel Zapffe sa det, hvem kan for alvor tenke på å anbringe det brede lag på steder hvor det knapt nok er plass til en eneste søkende sjel. Jotunheimen, i 1820 fremdeles en hvit flekk på kartet mellom Gudbrandsdalen og Sogn. Da drar to unge studenter, Balthazar Keilau og Christian Beck, mot fjellene. Ingen av dem har noen fjellerfaring. De aner knapt hva de går til. Men de får med seg en lokal reinjeger som fører. Selv om utgangspunktet for ekspedisjonen er vitenskapelig, tar eventyrlysten snart over. De bestiger Kolvedalstind, i dag kalt Falketind. Store Skagastølstind trer mektig frem. Men de nøyer seg med å bestige den nordligste av tindene. De forlater Jotunheimen og drar mot Lodalskåpa, der Beck under oppstigning blir truffet av steinsprang. De slipper fra det med skrekken og skrammene, og drar videre over Skjåk, Lom, via Valdresflya til Slidre. Ringen er nå sluttet for den første store Jotunheimferden. I Alpene, midt i hjertet av et stadig tettere befolket Europa, øker interessen for fjellreiser for å bestige toppene. Det er hovedsakelig høyt utdannet byfolk og landsbyprester som leder an i denne utviklingen. Fjellbøndene her, akkurat som i Norge, er fornøyde med å tjene til levebrødet i åsene og heiene under fjellene. Opplevelsene og inntrykkene fra disse turene legges fram i Europas storbyer for fulle saler. Interessen for Alpene øker. I det Alpine Club stiftes i England i 1857, er tindebestigning allerede en utbredt sport. I tiåret som følger setter mennesket fot på de fleste fjelltoppene i Alpene. Og den gangen var det jo så mange fine topper som enda ingen hadde vært på toppen av. Så det var jo klart at den her fokuseringen på mennesket, nemlig mennesket kommer oppå fjellet, det lå godt til rette for europeerne. Disse menneskene, de viste jo også at de anerkjente fjellets storhet, og at de selvfølgelig ikke kunne erobre fjellet. De kunne erobre den sosiale posisjonen de får. De har vært til toppen, men de var ikke tvers gjennom preget av menneskets storhet i forhold til fjellets storhet. Når Den norske turistforening stiftes i 1868, 11 år etter Alpine Club i England, er det fremdeles så som så med tindebestigningsånden her i landet.
Engelske turister har begynt å komme til Vestlandet, men deres aktiviteter blir møtt med skepsis. Dikteren Åsmund Olavsson Vinje uttrykker den norske holdningen slik. Det er en turistforening jeg vil foreslå opprette her til lands. Det er ingen alpeklubb etter engelsk mønster. For det er ikke så mye på bratte tinder vi vil klive og brotte halsen. Vi vil ja se oss om og njote den friske fjellluft. Samme år foretar en ung filologistudent ved navn Emanuel Moen sin første ferd inn i Jotunheimen, i Vinjes ånd og full av nyfrelst fjellromantikk. Han blir den som framfor noen åpner Jotunheimen for turistene og vekker fjellfølelsen her i landet. Disse rene klassiske linjer, hver tind og hver gruppe med sitt sterke særpreg, som ryggben av et dyr, som skip og båter som fyrvinden driv, kromme som falkenebb, eller slanke som søyleraderen i et gresk tempel. I 1872 blir Moen betraktet som kongen av Jotunheimen. Artiklene han skriver i Turistforeningens årbøker er fulle av begeistring, men de er også krydret med veiledende og topografiske detaljer. Han tar i bruk sitt eget begrep jotunologi for studier av Jotunheimen, og han ser seg selv som den ledende jotunolog. Moen gir aldri uttrykk for noen bevegelsesglede. Han virker heller lite opptatt av det sportslige ved fjellturene. Det er det vide utsyn som interesserer ham, og møte med ukjent terreng. Men Moen sier likevel at hans ønske er å storme tinderne, og møte med den unge engelske fjellsportsmannen William Cecil Slingsby åpner for nye muligheter. My grandfather, Cecil Slingsby, was a typical Yorkshireman. And Yorkshire in the north of England produces very independent thinking and independent acting people. And he decided in 1872, he was a keen fisherman and a keen hunter, to come to Norway to see the waterfalls and to shoot and to fish and to go to the North Cape. But he never got to the North Cape because he became so fascinated with the country and its people that he stopped in Trondheim and then came south and crossed the Jotunheim. På vei over Sognefjell blir Slingsby møtt med syn av Horungane, et mektig panorama, men han ser bare en eneste detalj. Fjellføreren forteller at dette fjellet ennå ikke er besteget, store Skagastølstind. It was here that he learned how to climb. He'd scrambled on the hills at his home in Yorkshire, but he'd never climbed on ice or much or rock before he came here. And with a few friends in the, from the years 1872 to 1876, he built up by hard work and pretty strong discipline a fine team of a few climbers in Norway who would accompany him. And they learned together, so to speak. Vinteren 1876 brevveksler Moen og Slingsby om en plan for nybestigninger i Jotunheimen sommeren etter. Moens entusiasme er upåklagelig. Nå skal tinderne stormes. For å sikre ferden på breene verver de fjellbonden og reinjegeren Knut Lykken fra Valdres, som nå er blitt en kjent fjellfører. Instead of starting, as one might think, at the foot of the great mountain, he arranged a program with Moen, which included 5 first ascents in 6 days, so that it was a great campaign of mountaineering rather than one great climb. Morgenen den 21. juli. Alle tre er preget av de siste dagenes anstrengelser og netter i primitive seterbuer.
Tåka siger på. De kommer for langt opp i Maradalen og får en svært krevende travers over til Midt-Maradalen. Men snart letter tåka, og store Skagastølstind kneiser mot himmelen. Slingsby er nå full av pågangsmot og leder oppover breen. Men nordmennene som ikke vil bruke nymotens spikerstøvler sliter på glatte såler. Da de endelig når snøfeltet over breen, binder Slingsby seg ut av tauet. Han synes det går for sakte. Sent på ettermiddagen når Slingsby skaret mellom Vesle og Store Skagastølstind, sitrende av spenning. En 4 år gammel drøm er nær ved å gå i oppfyllelse, men synet som møter ham vekker både tvil og skuffelse. Da jeg så den virkelige Skagastølstind, 518 fot over skaret, følte jeg at jeg var slått, og at det var slutt på drømmen. Det er vanskelig å forestille seg et fjell som ved første øyekast ser mer utilgjengelig ut. It is extremely difficult to convey the mental hesitations and doubts that the early climbers and explorers of the 19th century had to deal with. They were working, as Slingsby was, in an area which was largely unknown, largely unmapped, and they were dealing with a factor which we no longer have. To the explorer and the mountaineer of that day, there was somewhere amongst the possibilities that faced him every day something that he conceived would be impossible, which to them was a reality. And to us, merely a state of mind. Moen innser øyeblikkelig at tinden ligger langt over det han har mot og krefter til. Og fjellbonden Lykken akter slett ikke å offre livet for et skarve fjell. Slingsby står selv på nippet til å gi opp, da Moen i dyp resignasjon plutselig kommer med en uforsiktig bemerkning. Hadde det vært 2 øvede tindebestigere her, tror jeg de ville ha klart det, sier han. Mer skal det ikke til. Uten å nøle et sekund, styrter Slingsby bortover eggen og begynner å klatre oppover. Vi så Slingsby klyve som en katt. Han dreper seg, engelskmannen, sa Knut som sett vanlig. Jeg var ikke det minste engstelig for ham. Dertil kjente jeg hans sikre fot og øye for vel. For øvrig var det med blandede følelser jeg så han stige opp. På den ene side ønsket jeg ham alt hell på hans voldsomme ferd, men på den andre side kunne jeg ikke verge meg mot ønsket om at han skulle stanses, for at vi så kunne erklære tinden for ubestigelig. Jeg var nu så trett at jeg ikke kunne gjøre annet enn å sette meg ned og se på. Slingsby når omsider det som fra skaret ser ut til å være toppen, og setter i et jubelskrik som blir gjentatt nedenunder. Han blir imidlertid oppmerksom på en 60 meter lang egg. Det høyeste punktet ligger på andre siden. I skaret hører Moen og Lykken nok et jubelskrik. Slingsby er på toppen. Litt over en halvtime efter jeg hadde forlatt mine venner, nådde jeg den uplettede isse på den makeløse Skagastølstind. Mine drømmers slott, det som i eventyret ligger østen for sol og vesten for måne. Jeg ønsket å ha min trofaste venn Moen ved min side, og hans fravær var en stor skuffelse. Her oppe ville hans begeistring ha vært uten grenser. En varde, et lommetørkle. Store Skagastølstind har fått sitt første besøk av mennesket.
Om Slingsby fikk sin drøm oppfylt denne julikvelden i 1876, led Moen sitt livs nederlag i Skaret, som siden har båret hans navn. Hva ville folk si når jotunologen Emanuel Moen lot en engelskmann høste æren av å ha overvunnet Norges Matterhorn? Regnjegeren Lykken ville ikke risikere livet for noe så lite nyttig som en fjelltopp. Kanskje hvis det hadde vært en rein der. Men det var Moen som måtte stå til rette for nederlaget, og han gjorde det med stor verdighet. Moen innså at Slingsby var den fødte tindebestiger. Han støttet seg på en klatretradisjon som Moen aldri hadde vært en del av. Med løftet hode tok han imot all den uvettige kritikken som ble øst utover ham. Moen gjorde ingen forsøk på å forringe Slingsbys bedrift. Han forsvarte og roste vennens bragd. To år etter foretar Moen en forsering av Knutsole mellom Bygdin og Gjende. Dette skal bli den siste store ferden i Jotunheimen og fjellene han elsket. Han får høre at en ung maler ved navn Harald Petersen alene har fulgt Slingsbys rute til topps på Store Skagastølstind. Moen hadde etter turen med Slingsby erklært at en nordmann ennå ikke var moden for en slik klatrebragd. For Moen er fjellet nå ikke lenger det det en gang var. Min sjel var nu mettet av dem, og jeg lengtes efter den lune dal. Hermed slutter jeg mine skildringer fra Jotunheimen til årboken, rimeligvis for bestandig. I årene som følger er han preget av en tiltagende sykelighet og melankoli. Under en reise fra Bergen til Utne i Hardanger forsvinner han. Hatten hans blir senere funnet drivende i sjøen. Det er liten tvil. Han har selv søkt døden. Slingsby skriver i sin bok Norge, den nordlige arena. Bare de som har vært med Moen på fjellferder kan ha fått en anelse om hva Guds mektige skapeverk betydde for ham. Aldri er fjellets storhet og dets betagende skjønnhet en stille sommerkveld blitt skattet høyere av noen Norges sønn. Nå, når han for lengst er gått inn i den lange hvile, ser jeg tilbake på hans vennskap som noe av det beste som har times meg. Slingsby fortsetter et langt liv som klatrer, og han vender stadig tilbake til Norge. Han får hederstitlen Norsk Tindesports far av de som følger etter ham. I 1880 kommer dansken Carl Hall til Norge. Bak seg har han mange krevende ture fra Alpene, og han foretar flere førstebestigninger i Horungane, Romsdalen og Nord-Norge. I motsetning til den eventyrlystne Slingsby er Hall en systematiker. Han studerer fjellet fra alle kanter før han gir seg kast med det. Hall gjør i 1881 sitt sjuende forsøk på Romsdalshorn. Da han og de to førerne, Mathias Soggemoen og Erik Norehagen, nærmer seg toppen, er de spente. Et sagn forteller nemlig at Romsdalshorn ble besteget av to lokale smeder allerede i 1826. Synet som møter dem på toppen er en varde. Smedene skal ved hjelp av jernkiler og tau ha kommet helskinnet ned igjen. Hall karakteriserer bestigningen som en storbragd i tindesportens forhistoriske tid. Carl Hall bidrar sterkt til utviklingen av tindesporten. Han bestiger 50 topper som førstemann. Han lærer opp fjellførere. Den fremste av disse, sogningen Ola Berge. Hotellet hans, Turtagrød, blir samlingspunktet for tindesporten i Norge. Bestfar min, han var jo eldste sønn på Bergegarn. Og han hadde jo overtaket garn. Men så likte han ikke spesielt godt å være bonde. Og han så jo muligheten i dette med turismen da. Engelskmennene kom jo egentlig på den tiden. Altså. Engelskmennene kom efter Slingsby? Ja, de gjorde det, nemlig. Og, så kom alle de norske? De kom jo etter hvert. Men det var jo engelskmennene som egentlig skapte miljøet her til å begynne med. Etter Slingsby. Turtagrød
ved foten av store Skagastølstind. Navnet klinger av fjellsport og historie. Mange en fotvandrer har med skrekk og gru betraktet klatrefotografiene på veggen, isøksene og tauverket i gangen. Og Ola Berge selv bidrar til å bygge opp stemningen. Når han og selskapet drar av gårde til Storen, tar han avsked med kone og barn som om hver gang er den siste. Fra 1870-årene blir det vanligere med kvinner i fjellet. Vinje sier at tiden må komme da bleksotige bydamer må dra hit opp for å vende seg til å bli folk. Den bydamen som mer enn noen annen kommer til å prege livet på Turtagrø, er språklærerinnen Therese Berthaud. Flytende i fransk og engelsk fungerer hun som tolk mellom utlendingene og de norske fjellbøndene. Ved foten av fjellet bytter hun ut lang stakk med knekort skjørt, og av og til også nikkers, vel å merke når ingen ser på. Det gjør utslettelig inntrykk på mannfolkene. Selv om Therese Berthaud aldri går først i tauet, imponerer hun med klatreferdighetene sine. Hun er den eneste kvinnen på denne tiden som har tindebestigning som sin fremste lidenskap. Sommer etter sommer kommer hun til Turtagrø. I 1894 er hun den første kvinne på toppen av Store Skagastølstind. Bedriften gjentar hun senere med Berge og Slingsby, som begge stortrives i hennes selskap. I løpet av de 20 årene hun er aktiv som klatrer, gjør hun 40 bestigninger på over 30 forskjellige topper. Hun blir spurt om hun føler at hennes livsgjerning er bak kateteret eller i fjellet, og hun svarer: «Når Ola Berge skriver til meg, setter han utenpå Therese Berthaud, tindebestigerske og lærerinne.» Men tindesporten fortsetter å være en mannsbastion. Tradisjonen fra de konservative engelske klubbene får stor innflytelse også i Norge. I 1908 blir Norsk Tindeklubb stiftet, tydelig inspirert av Alpine Club i England. Den engelske holdningen er at idrett, især fjellsport, er en eksklusiv syssel passende for gentlemen. Dette preger også tindeklubben i Norge. Konkurranse og skryt av egne prestasjoner er bannlyst. I stedet skryter de av hverandre med en slags brautende beskjedenhet. Du skulle ikke gjøre vesen av hvor du skulle. Det var delvis også det. Du skulle ikke si «nu vil jeg prøve på å komme opp den og den rute». Du skulle si «ja, hva skulle...» Ja, vi går en tur nå i dag, vi vet ikke riktig hva vi skal gjøre og sånn. Du skrev artikler, hyre velskrevet, morsomme artikler som nå og da overdrev litt og sånn her og der, men på en behagelig måte. Under innvielsen av Tindeklubbhytta i Skagadalen i 1938, uttrykker en av klubbens stiftere, Carl Wilhelm Rubensson, klubbens ånd. En snobbeklubb, visst er vi aristokrater, kamerater, friherre er vi, og det skal være vår ære. I kamp med svett har vi vunnet et rike uten like. Ingen fyrster i verden har slått det så flotte. En gang vil alle de praktfulle tinder bli minner. Strålende, lysende, tindrende minner. De binder. Sporten er midlet. Det andre er målet. La oss skåle ærbødig for fjellet. Løft glasset i herrer, fri herrer. Det var et mannssamfunn. Og det virket sikkert på mange som nok så strengt mannssamfunn. Men det var meget hyggelig. For oss som var så heldige å være mange folk den gang, var det en meget hyggelig klubb. Hans Christian Bugge har klatret til topps på Store Skagastølstind nesten 100 ganger. Horungene har preget hele hans liv. Det første møtet med fjellet glemmer han aldri. Jeg kom inn, kan man si, 27-28. Jeg hadde aldri klatret. Jeg hadde aldri tatt i bratt fjell i det hele tatt. Jeg hadde aldri vært i høyfjellet. Men det som brakte meg rundt i Syd-Norge, det var min venn, avdøde venn, Yngvar Wessel, som var en fremragende motorsyklist.
Og vi kom med hans svære Harley Davidson en sommerdag over Sognefjell til Turtagrøp. Og der satt vi da og så på mot stolen og dyrehusryggen. Og det ender med at noen får overtalt oss til å gå opp og i hvert fall se på fjellene. Så høyt hadde vi aldri vært før. Og vi gikk opp da i Skaret, der hvor vi har steinhytta, oppe på bandet. Og der satt det to kai. Og for å si det kort så spurte vi hvor de skulle, og de sa det. De skulle på sydlig dyrehustid. For de hadde ikke tid til å gå på stolen. De visste ikke at vi ikke kunne klatre. Ikke anelse om det. Vi hadde aldri tatt i et tau. Aldri gått i en vegg. De hadde ikke noe mot at vi fulgte efter. Og bips, vekk var våre to seniorer. Vi sto foran noe som vi ikke ante hva var. Vi ante ikke at der skal du for å komme opp, gå ned i veggen, ut til venstre, rundt og tilbake over og komme høyere, slik at du er over vanskeligheten. Det visste ikke vi. Vi hadde bare forståelse at vi måtte opp. De andre var foran oss, de gamle, og vi måtte også se å komme oss opp. Og Yngvar Tvesel var sannsynlig sterk i klypa. Og det var han som ledet opp med en meisegg på ryggen. Det er mange som har gått der senere og vet at det er ikke noe helt enkelt å gå opp selv uten meisegg. Og etter en stund så ble det litt røkk og napp i tauet. Jeg gikk toer. Og så kom det jeg vil karakterisere som dødsskriket fra min venn Yngvar. Da glapp det, men han slo den andre neven inn som en klo, jernklo. Og der hang han og karret seg opp. Da jeg kom opp til ham, så var han altså enda rystet. Så nærmere kan man ikke komme avslutning på et liv. Og så gikk det lettere igjen da vi kommer opp på toppen. Og der satt de fremdeles disse store var solskinnsdag. Og de spør da, har dere klatret med eget dere da? Nei, vi hadde aldri klatret før. Og da kvakte litt i dem. De som satt der var nemlig Boje Slutter og Henning Tønsberg, som senere i livet ble mine gode venner. Men de var meget uenige om hvem som advarte og hvem som ikke advarte oss. Det var den måte jeg kom inn. Det var ikke noe kurset den gangen. Kassinbolten er jo noe av det lekkeste vi hadde i min tid. Vi begynte med mye større jernbolter, men den gir meg gode minner, fordi vi kunne sette den inn en bitteliten sprekk, så den bare gikk inn dit omtrent. Bare dit. Og likevel være til nytte og glede. Så den gir bare positive minner, og det er ingen sak å få den ut igjen. Den går ut lett. Så det er en delikat liten ting.
Kolsås 1921. Klatreteknikken har forandret seg lite siden pionertiden 50 år tidligere. Klatrerne er fremdeles bundet inn i samme tau. Har fortsatt ikke noen fast forankring. Bare blokker og utspring de finner på veien oppover. Regelen er, førstemann i tauet faller aldri. Og det gjør de sjelden. Året er 1935. Den 23 år gamle Arne Næss har nettopp kommet til Oslo etter et lengre opphold i Alpene. Med seg har han ikke bare en doktoravhandling i filosofi, men også ny viten om bruk av tau og bolter. De eldre klatrerne i Tindeklubben er skeptiske. Vi ante ikke at det skulle bli så stor motvilje som det var i begynnelsen. Og det kommer da at selv om det efter hvert skjønte at man blir ikke dratt opp ved hjelp av boltene, at man kunne ikke komme igjen en halv meter, tre kvart meter eller sånn opp ved hjelp av en bolt, Så hadde de følelse at det der er mot liksom den rene klatresportens ideologi å ha så mye utstyr, å ha tungt utstyr. De var ikke sinte, men de var oppgitt over meg. Men mitt hovedpoeng var at den gamle måten å sikre på var psykologisk, som de selv ofte sa. Det er spørsmål om tillit til noe som det var liten grunn til å ha tillit til. Sikringen var hovedargumentet. Man kunne da ha det fryktelig koselig i et utoverheng, og det var ufattelig, i hvert fall med den teknikken vi hadde, å gjøre med gamle typene sikring. En morsom målsetting jeg hadde, det er hvis man gikk en rute flere ganger, og hver gang man går den, halverer antall bolter. Ideologien går ut på minst mulig hjelpemidler. Full sikkerhet, minst mulig hjelpemidler. Forskjellen for meg mellom teknisk bolting og bolting til forankring, altså sikkerhetsbolting, er den at ved den tekniske bolting så får du en centimeter eller kanskje en meter bedre og lettere vei oppover ved hjelp av bolten. Mens fri klatringen på sitt beste da, det er hvor det ikke er noe mellom deg og fjellet. Du hele tiden søker og finner og beveger deg på fjellets egne premisser på en måte. Du har ingen hjelp for å komme oppover, men du har hjelp hvis det umulige skulle skje at du faller. Den gangen så hadde jo tauet bare en gang rundt livet. Og i et loddrett sted uten skikkelig bentak med en bolte, så var det virkelig fin påkjenning for tarmene spesielt. Det var temmelig sterk påkjenning. Og så man ble holdt nedenfra altså som førstemann. Og så hadde tauet rundt livet og rundt tarmene. Og samtidig da finne et sted for en annen bolt, så høyt oppe som mulig. Men nå kan man være pakket ut på en vegg, som flue, med det der. Og så tar man da ut bolten etterpå, det er da også en interessant jobb for annen mann. Som de under tiden sløyfet i min grus, og jeg måtte ned selv. Boltene legger grunnlaget for en ny måte å klatre på, en ny generasjon klatrere. Etter Arne Næss følger de som senere skal kalles krigsgenerasjonen av norske fjellklatrere. De går stadig vanskeligere ruter i lavlandet og i høyfjellet. Men utgangspunktet er hele tiden Kolsås. Ola Hanke Olsen sto midt oppe i dette klatremiljøet
og han har hatt Kolsåsklippene som sitt andre hjem siden den gang. 73 år gammel klatrer han fremdeles. For de aller fleste klatrerne på Kolsås så var ikke den klatringen noe mål i seg selv. Det var å regne som en forberedelse til større dyster med Storfjellet, da. Og kanskje med tanke på ekspedisjoner til Andesfjellene, Himalaya og sånne steder. Men for meg personlig så var i grunnen Kolsås det tilfredsstilte meg fullt ut. Jeg så på det som en slags fantastisk gymnastikk og turning i, uten noe publikum og uten noe, i full frihet. Den gangen så var det filosofer og universitetslektorer og professorer og leger og advokater og sånn som først og fremst klatret. Og de var veldig fine i språk, og de sa de til hverandre, enda de hadde kjent hverandre gjennom mange år. Og de sa selvfølgelig de til meg, og jeg måtte se de til dem. Og når det var noen som ikke oppfattet helt hva de sa, så sa de ikke hva, men de sa hva behager. Så det var en helt spesiell tone, må jeg si. Og det vakte jo litt munterhet senere hos oss unge, da, som var en helt annen generasjon, kan du si. Når det gjelder å snakke om selve klatreteknikken, så var nok de yngre temmelig overlegne. Særlig Boss Walter og Konrad Köppelin var jo fabelaktige klippeklatrere. De sklei opp hva som helst på en hurtig og elegant måte. De klatret veldig mye sammen, og gikk en god del vanskelige nye ruter også, blant annet i Østvegen. Og jeg kan huske at det var en fornøyelse å se dem klatre, fordi det gikk så rolig og elegant, samtidig som det gikk forholdsvis fort. Det må jeg si, det var en fryd å se på. Arne Næss var jo også fabelaktig til å klatre, men han var liksom så voldsom. Han hadde en enorm fart, så jeg kunne ikke begripe at det gikk an å klatre så fort, og samtidig være sikker. Jeg synes jeg husker at han løp opp hele Storesvaret på 35 sekunder og sånt, og det er jo helt vanvittig. Etter min mening, da. Men han var sikker. Men apa, han falt aldri ned. Hadde ikke noe uheld, så vidt jeg kan huske. Du kunne se ham for eksempel sitte på en hylle i Zapffes trapp med et solid verk av Spinoza i hånden og studere det. Han kunne også sitte der med et Knoll og Tott-hefte, for han likte å lese Knoll og Tott og fant nok en del spissfindelig filosofi der hos familien Lom. På selve gårdsplassen, altså møtehylla i Kolsås, der var det en vegg i bakkant som inneholdt en del interessante og vanskelige ruter. Og den vanskeligste den gangen, den ble kalt for Lohengrin. Den gangen så var det svært få som greide Lohengrin. Så kom det en ny klatrer. Det var en ganske ung gutt som het Einar Hoff Hansen. Og han viste meget sjeldne evner som klatrer helt fra begynnelsen. Og da han fikk se Lohengrin, så gikk han først opp i tau der, og syntes ikke det var noe større vanskelig. Og siden så vi flere ganger at han gikk Lohengrin både nedenfra og ovenfra. Han gikk altså opp og ned på gamle slitte turnsko, soloerte den uten noen form for sikring, flere ganger i strekket. Og det var så rolig og elegant, den måten han gikk på, så jeg har ikke siden sett noe lignende. Einar Hoff Hansen utvikler seg på et par år til å bli Norges beste klippeklatrer. Han går nye ruter i Jotunheimen, og etter flere forsøk klatrer han sommeren 1943 Østveggen på Andersnatten i Eggedal. Senere går han to andre ruter i samme veggen. På en av disse ødelegger han boltehammeren og ender med å slå boltene inn med steiner. I brev til klatrevennen Per Hole forteller han at klatringen på Andersnatten er noe av det vanskeligste han har vært med på. Hans læremester var jo da først og fremst Arne Næss, men han gikk nok videre i forhold til Arne der når det gjaldt klatreferdigheter. Og det var jo da nettopp hans
fenomenale klatreteknikk som, kan vi si, ble hans bane. Og det skjedde da den 30. april 1944 på Kjempesva i Østveggen på Kolsås. Jeg var ikke sammen med ham da, men han, vi måtte jo være fryktelig forsiktige, fordi at de tauene var jo ikke egnet til å falle i. Altså, under krigen hadde hun en sånn erstatningstau. Og på hva vi kalte for Kjempesvar, så er det et par meter ikke helt trygg. Granitten er ikke helt som den skal være. Og derfor ville ikke falt meg inn og prøve å gå som førstemann over der, altså uten sikring overfra. Det er full sikkerhet under klatring er mitt motto. Og det, men han ville da gå videre som førstemann. Da han kom nesten til topps i bolterisset, det var kanskje 2 meter igjen, så ble det litt vrint der. Ikke så helt lite heller. Og da var det skjedde. Han hadde et lite fall. Det var vel ikke på mer enn 1,5 meter. Og tauet, det røk tvert av. Og han falt ned i steinura og var drept momentant. Det var et stort sjokk for miljøet. For Einar var ikke bare en begavet klatrer, han var også en meget begavet matematiker. Og uhyre godt likt alle mennesker. Han ble gravlagt på Bryn kirkegård. Og der ble satt en stein på graven som er hentet fra Store Skagestulstien. I løpet av krigsårene mister Hanke Olsen flere venner i Kolsås-miljøet. Bos Walter faller ned sørveggen i Hallingskarvet. Konrad Krøpelien blir drept av Gestapo. En annen klatrer, Bjørn Reder, blir skutt ned under et flytokt over Berlin. Når krigen er over, er nesten en generasjon Kolsås-klatrere borte. Men minnene og klatrerutene er der fremdeles. Jeg er jo blitt 73 år nå da, og jeg klatrer fremdeles. Det gir ro i sjela, synes jeg. Å gå noen ruter på Kolsås. Sånn, når det er godvær og du kan gå rett hjem i dusjen. Jeg kan ikke tenke på gru på de gangene jeg har klatret i fjellet med svære, tunge sekker og krabbe våt og svett ned i en sovepose. Jeg synes ikke det var noe glede ved det. Men jeg innrømmer gjerne at det kan være en veldig spesiell naturopplevelse i en skikkelig fjellvegg i høyfjellet. Det kan det være. Men prisen for å komme dit er såpass høy i form av slit at det passer ikke meg personlig. Altså. Ralf Høybakk, Himalaya-klatrer, sydpolfarer, storveggsklatrer. I flere tiår preger han klatremiljøet her hjemme. 58 år gammel klatrer han fortsatt vanskelige ruter. Det er leken og opplevelsene som driver ham fremdeles. Jeg er litt shaky. Jeg har sovet for mye bilkjøring og for lite soving de siste par nettene. Men opp skal vi, vet du. Og så stigningen er helt på 1000. Klatringen i Norge da jeg begynte, det var preget av at det var klatremiljø i Oslo som var kjernen, og det var aksen Kolsås-Turtagrø som klatringen dreide seg om. Og det var et lukket miljø med opptaksregler som på en måte ekskluderte nok så mange rundt omkring ellers landet. Og det var ingen inviterende, det var heller en ekskluderende og lukket gruppe.
Vi var en gjeng den gang som, i Trondheim, som startet noe vi kalte Tinnegruppa på NTH. Vi var studenter på NTH. I protest mot Tinneklubbens veldig lukkede måte å se på det på. Tindegruppa åpner for ny rekruttering til klatresporten. Sammen med Turistforeningen setter gruppa i gang de første norske klatrekursene i Innerdalen. Tindegruppa utvikler etter hvert et sammensatt miljø som klatrer i all slags vær og på all slags føre. Første bestigningen av sydveggen på Tirikmir i Himalaya vekker oppmerksomhet, også i utlandet. Gi meg litt slakk så ikke jeg får noe bremsing. Om du har litt pædrag nå. Nå må ikke du unnskylde deg, det er du som holder. Den hvite stripen på Andersnatten blir gått første gang i 1981 av Ralf Høybakk og Marius Morstad. I dag er den, til tross for at den er ganske krevende, en av de mest populære klatrerutene i Sør-Norge. Ralf Høybakk setter pris på godt vær og fast fjell, etter å ha klatret over hele verden under alle slags forhold. I dag er han en institusjon i klatremiljøet, med kunnskap og erfaring fra nesten 40 aktive år som klatrer. Nå skal vi lage en ordentlig god klemstein til deg her, Knut. Evnen til å improvisere går flere år tilbake, til Romsdalen og møte med legenden Arne Randers Heen. Jeg klatret min første tur med Arne på Romsdalshorn. Det var i 1957. Og Romsdalshorn var jo hans fjell fremfor noe annet. Han kjente, tror jeg, hver alle ruter og hver stein på Romsdalshorn. Og det var fra Romsdalshorn at vi sto og sove på Trolltindveggen, og hvor han spurte om vi skulle gå Trollryggen sammen. Som jo for meg den gangen, jeg var 21, han var 53, var galskap. Min tid var egentlig ikke kommet enda, og jeg synes hans tid for den type rute var gått for lengst, så vi var jo et umulig taulag. Men så var det sånn inni meg at på den ene siden så turte jeg grunnen ikke å si ja, fordi den var overveldende, og jeg synes den var utenfor det som jeg trodde jeg mestet den gangen. På den andre siden så turte jeg ikke å si nei, for det var for feigt. Så det ble til at jeg sa ja. For meg som kom fra Oslo, og som jeg den gang opplevde som, eller som var et slags selvbestaltet sentrum i norsk fjellsport, selv om det ikke lå i fjellet, så var Arne Randers Heen på mange måter i periferien, selv om det var han som var midt i fjellet. Og det sier vel antagelig mer om Oslo-klatrerne enn om Arne Randers Heen. Han var selvlært. Han hadde vel antagelig ikke engang, sånn som meg, klatret sammen med andre som ute begynte med. Jeg tror rett og slett han omtrent begynte alene med å låne tau på tørkestativet og lærte seg en teknikk og en stil. Den bar ut av preg av det. Arne ble av en del Oslo-klatrere litt hånlig, kalt skredderen fra Åndalsnes. Jeg vet ikke om det gikk på dette med sømmen, men han ble kritisert for blant annet for utstyrsbruk, eller mangel på sådan, måten han håndterte tau på, som en del oppfattet ikke var forskriftsmessig etter læreboka.
Og det gikk da på tema sikkerhet. Og for meg blir det motsetningsfylt. Sikkerhet i fjellet, det er først og fremst hva resultatet blir. Arne Andersen klatret et langt liv i fjellet fra han var 15 år til han var 80. Han hadde aldri et uheld, og han var flere dager i fjellet enn noen annen jeg vet om, gjennom hele livet. Sommer som vinter, og i Norge og i utlandet. Han utviklet jo vinterklatringen i Norge på et tidspunkt, og i en alder hvor de aller fleste har sluttet å klatre, langt oppimot i 60-årene, siden hans egne 60-år, ikke de andre, så klatret han jo aktivt om vinteren. Vanskelige, krevende mangedagsturer i fjellet. På vei mot Trollveggen en kjølig februarmorgen. Siden første bestigningen av Trollryggen i 1958 har også selve veggen etter hvert fått flere klatreruter. Med dagens utstyr og teknikk er det ikke lenger noen sensasjon at det klatres om vinteren i Trollveggen. Men mange gir opp, siden Trollveggen på denne årstiden før eller siden byr på umulige klatreforhold. Klatrerne må frakte utstyret i flere vendinger opp til foten av veggen, og veien videre er lang. Sommeren 1965 kommer et norsk klatrelag til Romsdalen. Målet er selve Trollveggen. Snart er de fire førstesidestoff i landets største aviser. Og til forskjell fra for eksempel Jotunheimen, kan dramatikken nå skues fra Europaveien. Samtidig er et engelsk klatrelag på vei opp Trollveggen, men langs en annen rute. Avisene fremstiller denne utviklingen som en landskamp i fjellklatring. Men klatrerne oppe i veggen har andre ting å tenke på. Soldager avbrutt av lange perioder med regnskyll. Dager værfast i telt på små hyller. Løs stein, jord, mose og kompakt fjell. Ofte kommer de bare få meter videre hver dag. Men etter 11 døgn med vanskelig teknisk klatring når nordmennene toppen. Formiddagen etter er engelskmennene også oppe. Deres rute blir senere den mest populære. I fjellvegger store som denne er det vanlig at den som kommer etter i tauet går på såkalte tauklemmer for å spare tid. Om vinteren er denne skyve- og låsemekanismen utsatt. Ofte legger det seg snø og is på tauet. Ikke alle mestrer teltliv i storm og kulde i bratte fjellvegger like godt. Å klatre Trollveggen på denne årstiden krever tålmodighet og gode nerver. For som en polsk trollveggklatrer sa det, vinterklatring handler først og fremst om å lide. Klatring som konkurransesport, og vegger med påskrudde tak og sikkerhetsbolter.
Konkurranseklatring er i dag svært utbredt, både i Mellom-Europa og i USA. Kanskje en olympisk gren om noen år. Gry Hansen har klatret i bare 2 år. Men med sin bakgrunn som norgesmester i turen, har hun raskt utviklet seg til å bli en av landets beste kvinnelige sportsklatrere. Jeg trener sånn stort sett 4-5 ganger i uka. Da trener jeg ikke sånn veldig strukturert. Det blir mer sånn der lystbetont, hva jeg har lyst til å gjøre i dag. Hva gidder jeg å gjøre i dag, liksom? Det går på å klatre, være lenge i veggen, være lenge i en bratt vegg for å trene utholdenhet, for eksempel. Eller trene liksom ekstremt harde bevegelser som du klarer kanskje å gjøre 2-3 ganger da, etter hverandre. Du må være sterk, og du må ha balanse, koordinasjon, teknikk. Det krever liksom at du er sterk i armene, fordi sportsklatring er ofte klatring på veldig bratte vegger. Så har jeg vel ikke noen sånne store ambisjoner innenfor høyfjellsklatring. Jeg var jo med på en tur i sommer på Vestveggen på Storen. Og det var jo en kjempeflott tur. Vi var jo heldige med vær og ikke noe dårlig introduksjon for meg til høyfjellsklatringen. Men sportsklatring krever veldig mye tid. Hvis det skal bli bedre og bedre, så krever det veldig mye trening. Jeg ser jo ikke noe sånn. Det går an å kombinere, da. Men forløpig så er det sportsklatring som gjelder. Det er sportsklatringen som har fascinert meg mest. Bråten Skymaster lander på Fornebu, og det er et celebert selskap som denne gangen blir møtt av familie, venner og kjente. Det er Tirik Mirs bestigere som kommer til gamle høyder etter vel gjennomført ekspedisjon. Allerede i 1950 så merket vi jo litt av denne forferdelige bevegelsen i retning av å fokusere om konflikter, og, som vi nå ser i massmedia, og assosiere den slags med fjellet. Du er i fjellet. Og så skal du berette om det i radio og senere i televisjon og sånt, og så snakker du bare om ulykker, helst da, helst ulykker, men i nødsfall om konflikter. Thank you.
Når store Skagastølstind i 1923 bestiges for første gang vinterstid, er fjellklatring i Norge og Europa stort sett en sommersport. Samtidig møter engelske klatrere under de første forsøk på å bestige Everest en verden av evig snø og is. Primitivt utstyr i ekstrem kulde og tynn luft setter sine spor. I 1950 virker de høyeste toppene i Himalaya fremdeles uoppnåelige. Til tross for flere års erfaring og bedre utstyr. De fleste av verdens høyeste fjell er ennå ikke besteget. 27. mai er alt klappet og klart, og Tindeklubbens formann Henning Tønsberg ønsker Arne Næss og hans kamerater hell og lykke. At flyet heter Norse Explorer er en selvfølge. Å være da oppe i de fjelltoppene og ha tusener av topper omkring det, i disse uendelige avstandene, det opplevet vi. Særlig jeg da, tror jeg. Men ellers, bare tull for vi måtte organisasjon, administrasjon og enda verre, vi måtte se hverandre stadig vekk. Arne Næss går sine egne veier og i egne tanker. En av bærerne har tatt feil av veien, like ved leiren, men kommer fram til slutt. Det er merkelig med professorer, de finner fram til slutt, de også. Som akademisk menneske, så går jeg ut fra at det skrevne ord har kolossalt betydning og blir studert. Og jeg lagde da en stensil, trykt i 10 eksemplarer, hvor jeg foreslo en bestemt fordeling av oppgavene. At jeg var primus inter pares som leder. Jeg hadde ansvar i siste instans, men ellers så skulle det være en fordeling av oppgavene som ble gjort av hver for seg, uten at vi behøvde å se hverandre. Minst mulig møte, minst mulig diskusjon om ekspedisjonen, om utstyr, om ditt og om datt. Mest mulig samvær med fjellene og kommunikasjon med fjellet. Og så skulle vi da være oss, lytte til fjellet, være i fjellet som om det var i Jotunheimen. Det var målet. Og det var jo selvfølgelig helt tåpelig av meg å tro at en sånn stensil da ble husket når man kom ned, og fremmarsjen allerede i 1950 snakker om nå, fra Karachi opp til fjellene på tredje klasses jernbane. Det var jo en påkjenning av det meget sjeldne. Det var over 40 grader i skyggen. Så det der tullet der, altså, eller filosofisk riktige, det kunne jeg ikke vente at satt det sånn at jeg ble tilkalt stadig ting som var ifølge nummer 7, eller punkt 7, ikke sant? Så skulle det være den og den oppgave. Jeg har ikke noe med teltene å gjøre, for eksempel. Etter uker i fjellet merker den norske ekspedisjonen de psykiske og fysiske påkjenningene av å oppholde seg i store høyder. Nervene kommer i høyspenn. Arne Næss har hele tiden vært en inspirator for ekspedisjonen. Nå blir det reist tvil om han har de lederegenskapene som skal til. Hans Christian Bugge overtar etter hvert de praktiske oppgavene. Til tross for uoverensstemmelsene, ekspedisjonen må videre. Næss er spent på om det fine været har holdt seg natten over. Han har overnattet i en snøhule 7100 meter over havet i den siste leir før det siste framstøt. Først skulle Berg og Kvernberg, for de efter mynt og kron, så vidt jeg husker, så var det de to som skulle gå først. Første fremstøt.
Og de kom ned igjen efter å ha tatt sannsynligvis gått for fort med for stor oppakning. Så de var temmelig gående, kom ned igjen. Så skulle neste parti opp da, og da måtte Per Kvernberg komme som tredje parti. Og det er jo alltid, det er jo usikkert det, om hver og annen tillater en tredje parti å gå opp. Så han stod foran den muligheten at han overhovedet ikke fikk anledning til å prøve. Og så tenkte jeg, det, min eneste mulighet for å komme på toppen, det var å forsøke nå. Jeg tatt med bare en enkel sovepose, og regnet med at det ville ikke bli noe søvn, men i hvert fall ikke fryse ihjel. Så dagen efter så lyktes meg å nå toppen. Nå i eftertid så må jeg jo innrømme at det var meget uforsvarlig gjort. Hvis jeg hadde kommet bort der, hvis det hadde hendt meg nå, så ville jo det ledelsen fått, sikkert fått stor kritikk. At en mann som kunne dra fra hele seg, dra alene på toppen og så bli borte. Ness arbeider seg langsomt framover de siste 100 meterne. Det er bare 30 meter igjen, og toppen er nådd. Den fjerde høyeste topp i verden som mennesker har satt sin fot på. Et stolt øyeblikk. Arne Ness og Henry Berg med det norske flagg mellom seg. Også Kvernberg og Stretter nådde helt opp. Så 1950 så ble det ødelagt noe av gleden ved konflikter som jeg burde ha forutsett ganske mye. Noe ble ødelagt, men ikke alt. Det var fantastiske øyeblikker for oss alle. Nils Forlund på steinen sin i Hemsedal. Aldri en forhastet bevegelse, alltid en jevn rytme. I 25 år har han kritisert det han kaller tut-og-kjør-mentaliteten, både i fjellet og ellers i samfunnet. I en tid hvor det meste går i rykk og napp, har hans ro og kompromissløse filosofi virket provoserende, både i og utenfor klatremiljøet. I 1971 drar han på en ekspedisjon til Himalaya, uten tanker om å nå toppen. Tseringma, det lange, lykkelige livs mor. Det var vel onkel Arne, professor Ness, som satte oss på sporet etter hellige fjell. Det lå jo ganske nær da, å tenke på fjell som verdifullt, umistelig, men hellig. Det som var det særmerkede med Tseringma, det var at det var et fjell som i dag, blant de som bodde nær skjerpene, var et hellig fjell, det helligste av fjellene. Og dessuten så var det noe annet med de som bodde nær det lange, lykkelige livs mor, og det var at de hadde en levemåte som da var naturvennlig, ikke bare naturvennlig, men de gledet seg over å leve slik Tseringma, slik naturens mor ville. Det var jo grunnen ikke slik i europeisk tradisjon heller at toppen var så viktig. Det var jo dette med verdens høyeste fjell som ble engelskmennenes redning da Amundsen nådde den andre polen. Det var jo det som gjorde at toppen ble så viktig. Men du kan si at i 1971 så var det kanskje litt radikalt. Det var en alternativ ekspedisjonsform dette å nærme seg et fjell og
klatre i fjellet og leve lenge i fjellet og fordype seg i den stemningen som fjellet ga, men ikke ha noe som helst planer om å nå til topps. Så vi dro dit for å bli kjent med et folkeslag som levde et liv i lage, og vi dro dit for å selv ha inspirasjonen og gleden av å erfare at det er veien som er målet. Toppen er i høyden et sted på veien. Everest-ekspedisjonen, ideen til den og det jeg ville med den var ene og alene å få meg opp på toppen. Det var det, og jeg ville til toppen av Everest. Det var liksom hele planen. Jeg hadde planlagt Everest-ekspedisjonen for 7 år, og jeg hadde trent for det, hadde gjort alle disse andre tingene, og så ble det jo, det er jo klart at det ble en nok så viktig sak for meg, men ettersom ekspedisjonen skred frem, og det ble nesten et nasjonalt foretagende, og også basert på de som ble med, som var helt spesielle folk, så for meg ble det da viktigere at ekspedisjonen skulle bli en suksess enn det at jeg skulle på toppen. Arne Næss, fjellklatrer og forretningsmann. For 10 år siden sto han på verdens høyeste topp. I dag klatrer han fremdeles på lavere fjell, som her på Galdhøpiggen. Av og til sammen med sin onkel, filosofen med samme navn. Men tankene vender ofte tilbake. Høyere enn Everest er det vanskelig å komme. Ettersom tiden gikk, så var det naturlig da at Everest skulle da være målet, for det hadde ikke ingen i Norge som hadde klatret det. Det hadde ikke vært noen norsk ekspedisjon til Everest. Det hadde ikke vært noen skandinavisk ekspedisjon. Og hvis man først skulle gjøre et eller annet, hvorfor klatre det nest høyeste fjellet, eller tredje høyeste fjellet? Så det ga seg selv til slutt. Og så ville jeg også ha en tur til Himalaya først. Så endte jeg opp med en 7000 meter høy topp, som det var forholdsvis lett å komme til foten av, som da det til og med var spørsmål om hadde vært klatret før. Offisielt hadde den det, men det var i hvert fall noen spørsmål over det. Og det var Arne som foreslo at jeg skulle ha med Nils Faalund. Han mente jeg kunne lære mye av det. Og det er helt klart at han hadde rett i. Problemet var at vi er så forskjellige at selv de gode rådene han hadde, og Nils hadde mange gode råd, så var jeg uvillig til å akseptere det, for det gikk, vi gikk såpass mot hverandre at uansett hva han sa, så ville jeg omtrent gjøre det motsatte, og jeg følte det samme var tilfelle med han, så vi kom jo knapt nok til foten av fjellet, eller vi kom til 6004, og ikke sant? Nils og jeg har da to helt forskjellige mål. Hans mål er jo ikke å komme noe sted på et fjell. Han skal bare liksom rote rundt på et fjell og være med fjellet, ikke sant? Han skal ikke nødvendigvis opp eller bort eller frem. Han skal bare være der, ikke sant? Og da spiller det ingen rolle hvor mye støvlene dine veier eller ryggsekkene veier, om utstyr ikke fungerer. Hvis du ikke skal noe sted, så spiller det ikke noe rolle. En selvforankring! Gjør klar! Det som er forskjellen på Arne og meg, det er at han er en forretningsmann som sjelden er i fjellet. Jeg er i fjellet både sommer og vinter. Og i år er det den 28. sommeren jeg har tilbrakt i fjellet. Så jeg lever jo sammen med fjellet, og jeg lider jo med det utstyret som jeg velger. Så jeg valgte jo det utstyret den gangen, fordi jeg visste at det virket.
Så det eneste utstyret som kunne være noe belastning for oss, det var jo da de karabinerne som var av stål, massivt stål. Ellers så hadde vi jo da varme klær og funksjonelle klær i naturfiber. Så det var nok ikke det som stoppet den ekspedisjonen. Det var det at vi da opplevde særlig skredutsatte forhold. Når vi ikke kom noe vei på Nubur, det var så mye krangling og sånn, så var Ralf dårlig, og så skulle han da ned i dalen, langt ned. Og da sa han, da blir jeg med. Og jeg ville bort derfra, og jeg ville ta ferie fra ekspedisjonen 3-4-5 dager, så jeg ble med. Vi gikk ned, og vi er jo lidelig gode venner, så hadde det hyggelig sammen, og gikk ned og kom bort fra alt det kranglet. Og da satte han seg et sånt tehus for å bli bedre, og da hadde ikke jeg noe annet å gjøre. Da gikk jeg en eller to dagsmarsjer videre til en lama som bodde høyt oppe på et fjell i et kloster, og sa nå går det til helvete her oppe i Nubur, vi kommer ingen vei, og vi bare krangler, og været er ikke som det skulle, og dette kommer jo ikke noen vei. Og han så på meg lenge, og dette ble sagt gjennom en tolk, og så sa han etter en stund, så sa han, du må bo i et utrolig land hvor du reiser halve verden rundt for å oppsøke problemer. Jeg begynte å klatre på frosne fosser på slutten av 70-tallet. Da var ikke det så veldig vanlig ennå. Men jeg husker det var en berusende følelse første gang jeg hadde ledet en liten foss. Det var så berusende at jeg våknet midt på natten av at jeg med et velrettet økseslag hadde renset nattbordet på sengekanten. Du er bunnløst, du er jo. Du verden. Det var feit og fin der i år. Jøss. Yes. Sånn har det aldri vært før. I kalde vintre fryser den hvite stripen på Andersnatten til is. Den populære sommerruten blir en 200 meter glatt sklie. Jon Gangdal er en av de ivrigste isklatrerne her i landet. Han har klatret frosne fosser siden midten av 70-tallet. Nå følger stadig flere etter på nytt og bedre utstyr. Det hender selvfølgelig at jeg er redd når jeg klatrer, men det er som oftest bare i kort øyeblikk, hvor jeg opplever mer akutt risiko. Hvis det er langt ned til en forankring, og jeg vet at jeg kommer til å kanskje slå meg ihjel hvis jeg ramler. På større ture, hvor det er mer vedvarende risiko, så tror jeg ikke akkurat jeg kan si jeg er redd. Eller jeg pleier alltid å forberede meg på sånne ture lang, lang tid i forveien. Går og tenker gjennom gang på gang det aller verste som kan skje. Hvordan vil jeg reagere da? Slik at jeg på en måte blir fortrolig med den aller verste utgangen på det. Men det er ikke fordi jeg regner med det, eller fordi jeg er redd for det. Det er mer for å ha styrke og krefter når det aller, aller farligste oppstår. Og jeg tror ikke at det er mulig å forberede seg mentalt på all risiko, eller all smerte man kan oppleve på et høyt fjell. I den grad det var mulig, så var det kanskje ikke noe vits i å dra på tur i det hele tatt. Da kunne man bare sitte hjemme i stua og se på video og leke at man var der. Det er vel det som fascinerer da, om det er en, det er jo klatrbart. Du kan klatre en foss, og du kan klatre en fjellvegg. Så der hvor det er muligheter for å klatre, der må man jo være. Alt som er bratt er ok. Det
et eller annet å gripe i, et eller annet å holde i, og muligheten for å falle her til stede. Det er så enkelt, altså. Ulf Geir Hansen, en myteomspunnet snart 50-åring. Livet i det bratte har gitt ham en uforstyrrelig ro. Sikkerheten kommer alltid først. Hvis jeg klatrer i et terreng hvor jeg mener at her er det farlig å falle, og hvis klatringen da er slik, såpass vanskelig at jeg er ikke sikker på om jeg greier å fullføre klatringen, altså tavlengen ut til neste standplass, fordi vanskelighetene bare tiltar, så klatrer jeg ned igjen det jeg synes var vanskelig å gå opp, slik at jeg vet at denne passasjen kan jeg også klatre ned igjen. Og det har jeg praktisert bestandig. At jeg ikke går på noe som jeg ikke er helt sikker på at jeg ikke greier å klatre ned igjen. Vinteren var liksom et hakk større, da, for å si det på den måten, enn å klatre om sommeren. Det å gå via de store rutene om vinteren var det som telte noe på 70-tallet spesielt. Og i Norge så hadde det vært veldig få som klatret om vinteren. Anders Skien var vel den som hadde gjort mest om vinteren, men det var første vinterbestigning av topper. De store rutene var jo aldri berørt om vinteren på den tiden. I vintermørke nordvegger eller vårsol på Kolsås. For Everest-bestigeren Bjørn Myhrer Lund spiller årstidene ingen rolle. I studietiden treffer han en likesinnet å fryse sammen med. Jeg ble kjent med en kar som heter Finn Dæhlie. Han kom fra Hedmarken, fra flate bondeland der, og jeg vet ikke egentlig hvorfor han ble interessert i klatring, i hvert fall så traff han via Blindern-miljø i midten av 70-tallet. Og han delte de samme interesser som jeg hadde når det gjaldt vinterklatring og alpinklatring. Bjørn Myhrer Lund og Finn Dæhlie, vinterklatrerne framfor noen. I korte dager og lange kalde netter blir Maradalsryggen og Skagastølsryggen klatret i ett for første gang om vinteren jula 1982. Noen måneder senere tar de seg opp den beryktede nordveggen på Eiger i Schweiz. Fra nå av er ingenting umulig. Høsten 84 så dro Finn sammen med Hans Christian Doseth til pakistansk Himalaya for å forsøke å bestige østveggen på Great Triangle Tower på ca. 6000 meter. Hvis de klarte det, så ville det være en av de største klatrebragder som var gjort noen gang. Hans Christian Doseth var jo på den tiden regnet som en av de aller fremste klatrerne i Norge og internasjonalt også. Når det gjelder den type ekstreme klatreprosjekter, så øker risikoen ganske betydelig. Klatring er farligst når man er nybegynner, og når man er kommet så langt at man har blitt så dyktig at man har muligheten til å komme noen vei på den type seriøse klatreprosjekter. Mer enn to uker i veggen. Matrasjonene begynner å bli knappe. Det er ikke nok proteiner til å få alle fire på toppen. En avgjørelse blir tatt. De to andre klatrerne, Stein P. Åsheim og Dag Kolsrud, må snu
Finn Dæhlie og Hans Christian Doseth fortsetter. Hans Christian og Finn, de ble fotografert på vei opp til toppunktet på Gretrango, så det er ingen tvil om at de nådde toppen. Men et eller annet skjedde på veien ned. De falt fra et eller annet sted, sånn cirka ja, en tredjedel ned i veggen på returen. Og hva som har skjedd, det er jo bare noe man kan spekulere på. Men det mest sannsynlige er jo at et eller annet fest har røket, så de falt begge to. At de var... De falt i hvert fall og omkom der nede. Etter hvert som jeg har fått familie og blant annet blitt far til to tvillinger og sånn, så klart at det å også motivere seg til å gjøre ekstreme bestigninger lenger, det er ikke så lett. Og kanskje ikke, ja, jeg ønsker vel heller ikke det. Vanskelighetsgraden betyr ikke så mye lenger, hvor vanskelig du klatrer. Men bare det å klatre, gleden å være ute og klatre og ute i naturen, det er et viktigere element nå enn før. Da kanskje det sportslige prestasjonen betyder mer. De siste 10 meterne, selv om de er uinteressante som klatring, det er nødvendig for meg for å komme opp. Jeg er ikke kommet så langt som Arne Næss at det er viktig ikke å komme opp av hensyn til fjellet eller hva det nå er. For meg er det fortsatt viktig å komme opp og få avsluttet det. Det er jo sånn i dag at det er færre nye ting å gjøre enn da jeg begynte å klatre. Om ikke så veldig lenge så er alle fjell i verden besteget, og etter hvert så er også de fleste klatreruter besteget, så de mulighetene som er da til å være på steder hvor ingen har vært og ha usikkerheten om dette i det hele tatt fører frem, den blir kanskje redusert. På den andre siden så eventyret, eller det eventyrlige, det er en personlig opplevelse. Det er det å flytte sine egne grenser, og det er det eventyrlige å oppleve det, å realisere noe som du opplevde som umulig. Innerdalen har en helt spesiell plass i hjertet mitt. Jeg var der på klatrekurs selv for over 20 år siden. Og jeg vender stadig tilbake. Jeg må ha i hvert fall én tur, gjerne flere, i løpet av året. Og da helst på sommertid. Grunnen til at jeg kanskje synes at Innerdalen er så spesiell, er vel at den er så kontrastfullt. For at det er så vilt og mektig der, og samtidig så er det så mjukt og frodig. Og det er den ene biten. Den andre er jo at det er også en del av min historie. En del av mitt liv. Kirsti Nordhaug på jentetur i Innerdalen.
For kvinner har hindrene ikke bare vært et spørsmål om klatreteknikk. Å vinne innpass i Tindeklubben, en av landets kanskje mest innbitte mannfolkklubber, har vært vel så vanskelig. Den som åpnet døra for kvinnene var nettopp Kirsti Nordhaug. Klubben ble åpnet for kvinner i 75. Jeg søkte medlemskap i 78. Da hadde jeg klatret en del år, og syntes vel at nå kunne jeg få lov til å benytte meg av de fine hyttene som Norsk Tindeklubb har rundt omkring i fjellområdene. Var vi da våre koners ski når det nå kommer kvinner på hyttene, var det noen som påstod. Jeg husker den første generalforsamlingen jeg skulle være med på. Da var jeg litt sent ute som vanlig, og det var allerede begynt. Og jeg husker jeg kommer inn i salongen der hvor generalforsamlingen skulle være. Det jeg husker var at det møtte meg et hav av grå dresser og en eim av møllkuler. Noen av dem var veldig hyggelige, andre var direkte avvisende og fortalte meg på forskjellige måter at jeg ikke var velkommen. Men de holdningene der, de er jo ikke representative for Tindeklubben i dag. Jeg klatrer jo ikke så vanskelig som det jeg gjorde før, men jeg har ikke så stort behov for det heller, å klatre så vanskelig. Fordi at det er vel mer det å være på tur, og naturopplevelsen og de små øyeblikkene som er viktig for meg, enn det å klore meg opp en rute. Og det tror jeg kanskje er veldig spesielt for jenter. For jeg tror jenter er mer opptatt av opplevelse og fellesskap enn gutta. At gutta kanskje i større grad søker selvbekreftelse gjennom klatringa enn det vi jenter gjør. Det er jo synd at en ikke har de samme mulighetene i dag til å gå inn i det ukjente. Men jeg føler at jeg får ikke akkurat samme følelse, så i hvert fall en tilsvarende stor følelse når jeg klatrer vanskelige ruter på klippet. Det er alltid et spørsmål om jeg i hele tatt, eller om det er mulig å gå ruta, om det er for vanskelig. Så for meg så er det en fantastisk følelse å klare å gå ruta fra bakken og til topps uten fall. For meg så er det å gå inn i det ukjente. Ruta er ukjent, graden er ukjent. Så må du bytte inn igjen for å komme videre ut til venstre. Håkon Hansen, en av Norges beste sportsklatrere. Her studerer han veggen før selve konkurransen tar til. Hver bevegelse mot toppen er tenkt ut på forhånd, før klatringen begynner. Jeg liker best å klatre ute. Det er helt klart. Det gir meg mest. Men samtidig så liker jeg å konkurrere. Jeg synes det er en veldig fin utfordring å prøve å klatre så bra som mulig i konkurranser. Det synes jeg går mye bedre nå. Jeg synes det er en veldig bra følelse å få det til i konkurranser. Klatring som konkurransesport, for bare 15 år siden en fjern idé. Da var klatring noe som hørte fjellet til. I plastveggene inndørs konkurrerer klatrerne i dag under like vilkår,
tilknyttet idrettsforbundet gjennom Norges klatreforbund. Nå er det planer om et norsk landslag i klatring. Den som kommer høyest får best resultat. Så først er det kvalifisering, så er det semifinale, så er det finale. Du har en tid til disposisjon. I dag var det vel 10 minutter, så du kan ikke bruke mer enn 10 minutter, da blir du stoppet. Men som regel så har du veldig god tid, altså tid er liksom ikke noe aspekt. Det er kun hvor høyt du kommer som teller. Helt stilt opps. Deltaker etter deltaker faller fra. Faste sikringer i veggen gjør at fallet ikke blir så dramatisk som i fjellet. I innendørsveggen når den til topps, som har centimeterne på sin side. Det har Håkon Hansen. Klatrer kanskje ca. 5 dager i uka, året rundt, enten innendørs eller utendørs. Jeg tenker jo stort sett på det hele tiden. Det er en viktig del av livet mitt. For meg er klatring alt for snevert begrep. Man klatrer i trær, klatrer i trapper, man er sosial klatrer og så videre, men det er jo så mye mer, og det var jo slik det hele begynte. Det begynte jo som et liv blant tinderne, et gledelig liv blant tinderne, et tindernes friluftsliv. Så jeg mener jo at det er det opprinnelige og sterkeste uttrykk for friluftsliv, det er tindernes friluftsliv. Vi snakker jo i dag ofte om fjellsport, men jeg bruker å betone at opprinnelig var det jo sport. Og sporten, den henger jo sammen med den romantiske bevegelsen som på mange måter feide til side opplysningstiden og naturvitenskapen og teknikken og modernismen. Og sporten ble da særlig for engelskmennene en måte å finne hjem til natur på, en måte å gjenoppdage natur som helskap, som storhet, storslagenhet, og en måte å komme på spor etter sammenheng i livet, så var det jo overklassen først og fremst. Ja, helt klart overklassen, først og fremst byoverklassen, borgerskapet som gjorde dette her, og de fikk behov for å forsvare det de holdt på med, fordi at folk flest sa, ja, men dette er jo farlig. Og samfunnselite den gangen skulle ikke risikere livet. Så begynte de da å forsøke å forklare hvorfor de holdt på med denne dette livet blant tinderne, denne sporten. Og da var jo aldri konkurranse noe verdi. Da var det aldri snakk om å stikke seg frem og være bedre enn de andre. Fridtjof Nansen er kanskje den som på norsk gjør det klarest for oss hva forskjellen er på sport og sport. Når han sier at idretten har mistet da mye av sitt innhold og sin kvalitet. Det som er ødelagt i idretten er at det ikke lenger er et møte med natur. Idretten har blitt preget av konkurrenser, sier han, og spesialisering. To fremmede ord med C. Når vi ferdes blant tinder, så klatrer vi også. Men det er jo bare bitt lite grann av det vi holder på med. Vi forholder oss hele tiden til naturen slik den møter oss.
Så akkurat selve klatreferdigheten, det er bare en brøkdel av det som foregår. Det å være god ja, i tindenes friluftsliv, det betyr jo først og fremst å være en kjenner av fjellet, tindene, og ikke bare være god til å vise andre hvor god man er, men også ha glede av dette møtet med fjellet. Være god til å glede seg. Jeg begynte med som, å være i fjellet og gå mot toppen av fjellene som en kultus, som en religiøs kultus nærmest. Det var jo, det hadde jo meget tidlig at det var en slags guddommelighet ved fjellet. Og så ble jeg for god da til å klatre, merket jeg på forhold til andre, til tinneklubben og sånt, så begynte jeg da å utvikle den ærgjerrigheten som består i at du stadig måtte gå vanskeligere og vanskeligere. Og det blir da nokså ensidig, så jeg gadd ikke å klatre fra omkring 1940-1955, det er 15 år uten klatring. Så kom vi da tilbake delvis til kulthusen av fjellet, men da hadde jeg altså hyttebehandlingsgave, sånn at jeg kunne gå ut og klatre en halvtime og gå tilbake igjen og arbeide. I hallingsgave har jo stup som går et slags bånd i landskapet, og der kan man da ha reglene. Du har ikke lov å klatre høyere mer enn en meter over bakken, og så må du da klatre i stupet bortover. Du kan klatre i sirkler i stupet, i parabler, i alle mulige slags kurver, men det har ikke så mye med å komme til topps. Hvis du klatrer da horisontalt i stupet, altså traverset, 500 meter, så er det en virkelig fin tur. Og et hovedpunkt der er at du kan klatre alene. Du kan klatre uten noe særlig utstyr, bortsett fra gode skotøy. Og du har dette her morsomt med at du faller nå og da. Så du klatrer helt ut på yttergrensene, hva du greier, inntil du faller. Så kan du gå, kanskje må du hoppe over et par meter som er umulige, og så prøver du på'n igjen. Du behøver ikke å tenke på de der som skal ligge i fronten i media. Vi har ingenting med deg å gjøre. Ikke noen ting. Tilbake der det hele begynte. Mons Skar, et veiskille. Snart 120 år er gått siden William Cecil Slingsby klatret de siste 150 meterne til topps på Store Skagastølstind, mens Emanuel Moen og Knut Lykken ble stående igjen der nede i skaret. Gjennom klatrekurs blir nye klatrere kjent med stolen. I dag går det ikke bare én, men mange ruter mot toppen. Fjellet bestiges flere hundre ganger hver sommer. Stadig nye klatrere blir kjent med norske fjellsider, men noen vil alltid ha gått der før. Du har så uendelig mange nye slags Moenskar. Du har så uendelig mye muligheter for å være pioner og for å finne eventyrlige. Nå har vi ikke de tilgjengelige flere topper i Norge på den måten, men det spiller ingen rolle, for som englenderne sier, de har mountaineering, og mountains er noe forferdelig mye mer enn topper i klateral forstand. Så vi kan fremdeles
glede oss over et eller annet rute som er vanskelig som vi går, og samtidig ha fjellets storhet og deres levendighet, deres verdighet for oss. Vi ingenting kan redusere deres verdighet, selv ikke når vi tråkker alt vi kan på toppen. Det spiller ingen rolle. Men det er uttrykk for lite respekt en stund da, når de fokuserer på seg selv og står på toppen med det ene benet sånn, på varde, som om det var en elg eller sånn, som du også i gamle dager hadde da, bilder av. Det er like latterlig begge deler.